Håvard, hallo. Ligner litt på det vi hadde sist, da. Ja, det litt... Gitta. Sier du det? Hva faen? Hva? Ikke Nepal? Nei, han dro aldri til Nepal. Han død! Men hvor han? Ja vel. I tørketrommelen. Hæ? I tørketrommelen? Det brannfarlig! Herregud, det ikke HMS-vennlig! Hvordan tror jeg det der, Ola? Vi må finne Merete. Ja, vi må finne Merete. Kom igjen, vi må gå nå. Følg med i neste episode av Jul på Hylkje!